Wow, den introen var bra. Hei, mitt navn Mattis da. Og jeg skal starte en YouTube-kanal som heter... Kanalen den lanseres i morgen. Og vi lanserer med en brak, et ekte... I morgen, på lanseringsdagen, 21. august, så slår vi til med 6 episoder. Jeg holder liksom stativet med en annen, så jeg kan ikke vise. 5 pluss 1, det blir 6. 6 episoder får dere av 3 forskjellige spill. De spillene er... Titan Souls! Ah! Hjelp! Hjelp! Kan du hjelpe meg? Åh, nei, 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 hva er det du gjør nå, Mathis? Åh, herregud! Ah, hjelp, hjelp! Super Meat Boy! Det jo idioti... Åh, jeg kommer ikke lenger, eller vet du? Jeg kommer pokkeren ikke lenger. Vi hopper opp sånn, tar nøkkeren ned igjen, walljumper ned på plattformen, fordi da du for kjapp. Dritbra! Luminosity! 1, 2, 3, 4, 5. Så 5 ganger 6 blir 30. 30 ganger 10 blir 300. Pluss 61 er 361. Matte! Mattetiss! Ok, 361. Så ja, det en liten smakbit av det dere får se. Hvis du har forslag til spill jeg kan spille på kanalen, så tar jeg veldig, veldig gjerne imot det. Jeg åpen for alle typer spill. Ja. Jeg har alltid sagt det at hvis du har en glede, så er det veldig fint å dele den gleden med andre. Og det det jeg har lyst til å gjøre med dere. Jeg har blitt fortalt at det morsom å spille videospill med, og derfor så ønsker jeg også å dele den gleden med andre. Som da i dette tilfellet her da... Det fett på linsen her. Så hvis dere da synes at jeg fortjener å bli sett mer på, så er jeg veldig takknemlig. Wow. Wow. Faen. Nei, nei, nei. Da vil ikke drukne her. Det ingen garanti for at jeg gjennomfører noen av spillene jeg starter å spille, fordi jeg har en... Jeg har en veldig dårlig tålmodighet når det kommer til videospill, egentlig. Fontene cosplay. Velkommen til kanskje jeg gjennomfører.